박수. Vi mener nettopp å sette opp en ekstra show, for det blir jo så på forhånd her i kveld. Så for de som ønsker å se en gang til, så spiller vi 20. desember på samme fucking sted. Ta med en tvil innom merchandise-byrået vår på vei ut. Før vi spiller siste låt, så skal blod.